Hei alle sammen, velkommen til en video på en ny kanal her hos meg. Og i dag skal jeg lage en Halloween kattemakeup på mitt fjes. Og først og fremst så skulle jeg si at jeg har fått dette fine speilet fra Madison Look Up Makeup Mirror. Den. Og ja. Det er god kvalitet, gode lys. Ja. Fint. Så for at denne videoen ikke skal bli så lang, så ses vi. Og der tar vi litt foundation og blander det litt med litt highlight foundation, som jeg kaller det. Blender det litt ut. Ta litt mer på litt til nesa, litt over munnen og litt sånn steder du vil at det skal skinne. Da tar vi på litt øyenskygge. Med en vanlig børste du kan velge selv. Da begynner vi først med en rosa farge på øya. Så begynner vi med en mørkere lilla under øya. Så bruker vi en svart pensel til å lage en nese. Og tar vi litt svart på overleppa. Og prøv å ikke ta sammen leppene dine, som det jeg gjør snart. Fordi da må du ta det bort etterpå. Da lager vi litt værhår. Og så tar vi eyeliner, som mamma hjelper meg med da. Da venter vi litt. Så tar vi maskara. Jeg er ikke en person som liker masse, men det bestemmer dere helt selv. Så var det en gang da jeg må ta bort det svarte på underleppa mi, fordi jeg klemte sammen. Fordi der skal vi ha rød leppestift. Du kan egentlig bestemme selv om du vil ha svart eller ja, rosa. Eller rød. Dere bestemmer helt selv. Miau. Kan jeg lukke øynene eller ikke? Hei alle sammen! Velkommen tilbake! Her har vi en ny her. Hva heter du? Liliane. Se mot kamera. og hvor mange år er du da? 5 år. Du er 5 år. Og hun skal jeg da sminke i dag. Som... hvordan uttaler man det? Van Loop. Fra Riverolf. Så da kan vi bare starte da. 122. Ja, det var den foundation. Vi tar foundation, vanlig foundation, og så blander vi det. Eller, den gangen gjorde jeg ikke det, men jeg tar den samme highlight foundation, og gjør det samme som jeg gjorde, men jeg tar det litt mer på nesa, litt mer, ja. Men loop, skinner, og ja, dere skjønner vel det. Ja, det var jo den brune, lyse highlighteren, så vi tar på
Litt på skinnbeina, litt over til panna og litt ned ved haka. Så tar vi et palett som er highlight og blush. Så tar vi highlight med en passende børste og bare klasjer det på nesa og på skinnbeina. Så tar vi en annen børste og tar blush på skinna. Viktig at man får en fin og rund runding. Da begynner vi med mascara på øynene. Denne gangen tar vi ikke så masse, fordi hun skal få vipper etterpå. Og der kom hun borti. Hun er veldig aktiv, så ja, det er egentlig litt vanlig. Da tar vi eyeliner og bruker de som fregner. Der var det litt masse, men da får jeg bare rette det oppi. Da tar mamma på vippier. Litt store, men det får gå. Ja, please følg meg på TikTok hvis dere har TikTok. Stjerne 3. Og da tar vi litt rosa leppestift på leppene. Der setter vi opp håret. Å, så fine! Dette burde dere prøve selv. Ha det! Takk for at dere så på. Please abonner på denne kanalen. Dropp en like hvis du likte denne videoen.